Velkommen til Trarnes turtips. I dag så tenkte jeg skulle prate om glidelås her. Glidelås, det er en forholdsvis ny oppfinnelse. Faktisk var ikke så veldig mye bruket før andre verdenskrig. Men i dag så er den jo veldig mye bruket, spesielt da på jakker. Men på veldig mange områder. Og det som en skal være klar over er at veldig ofte så er glidelåsen det svakeste leddet på den soveposen eller den jakka eller den buksa som vi har på oss. Og derfor så tenker jeg at det kan være greit å vite litt om vedlikehold og hvordan du skal passe på glidelåsen, og eventuelt hvordan du kan reparere når det er behov for det. Så egentlig så er det tre ting som jeg vil prate om da. Det første er vedlikehold, og hvordan du vedlikeholder en glidelås. Det er ikke så veldig mye å vedlikeholde kanskje, men det som kan være lurt er også smøre tennene på glidelåsen med for eksempel stearinlys. Du bare fører stearinlyset oppover langs tennene, slik at du setter av litt stearin. Da har du på en måte smørt det, da glir den lettere. Du kan bruke tilsvarende materialer, for eksempel litt parafin, honning, voks, som du bruker for å impregnere bomullpolyester, slik fra for eksempel fjellreven. Med sånn grønlandsvoks, tror jeg fjellreven kaller det, og det finnes andre som leverer tilsvarende. Det kan man bruke, men det er en god del dyrere da, enn å ta et nesten nedbrent stearinlys. Det er et vedlikeholdstips, i hvert fall. En annen ting er det som kan gå galt. Og glidelåsen er sånn at du har en sånn glider her oppe, med et håndtak. Og den glideren har sånn Y-form, så da fører hver sin kanal sammen og låser dette her inn i tennene sammen med den bevegelsen her, og åpner tilsvarende når du da drar den andre veien. Og den vil jo selvfølgelig bli slitt ut. Vanligvis så er det sånn at det er ingen annen å fikse. Så hvis du da har med en tong, for eksempel på en leddemenn eller tilsvarende, så kan du forsiktig klemme på sidene her, slik at de blir litt trangere igjen, noen forskjellige vingene på sidene her. For at det som skjer er at de åpner seg litt opp. Eller det blir slitasje slik at de blir litt smalere. Men dette er ofte litt sprøtt, jeg tror det er sånn sprø magnesiumlegering ofte, så du må klemme veldig, veldig forsiktig, og så prøve det litt fram. Og dette er ting som du ofte må gjøre med forskjellige jevne mellomrom. Og du merker det best når du ser at glidelåsen ikke vil gå inn ordentlig. Det tyder på at det er behov for å gjøre det. Altså at den åpner seg ganske fort. Da har du ikke fått den her klart også fungert ordentlig, og da er det ofte det som skal til. Så det tredje tipset er rett og slett på at hvis denne her ryker, og det kan det fort gjøre, så lønner det seg også å erstatte den med enten en tråd eller noe tilsvarende, slik at den har det lettere å bruke. For det er vanskelig å bruke denne her uten at den her er på, den drageren er på. Det som en skal være klar over er det at på de fleste så er det en sånn liten fjær innunder der, som gjør at den her låser seg, slik at det skal være umulig å bare skuve ned. Så du må faktisk dra i den her for at den skal virke. Så når du skal sette noe her, så er du sikker på at du får med den, at når du drar i det som du setter inn her, at den fjæra blir belastet, slik at den faktisk ikke låser da. Det som jeg har gjort, er også å sette i, jeg har faktisk brukt sikkerhetsnåler til det, sånn midlertidig løsning, og så har jeg brukt
splittringer av typen som du har på fiskekroker. Jeg har selvfølgelig noen sånne løse når jeg er på fisketur, men som er med sånn i tilfelle. Men jeg har sjelden det på tur ellers. Men det kan hende at det kan lønne seg også å ha en par liggende i sånne lite redskapslager, at du har i hvert fall et par stykker liggende der. Men de kan være vanskelig å sette på, så hvis det er full storm når dette her skjer, så er det bare å komme seg i ly og plass der du har tid til å gjøre det, fikse det. Så det er egentlig de tips jeg har i forhold til vedlikehold og reparasjon på glidelås. Det dekker, så vidt jeg har erfart i hvert fall, de fleste problemer som du vil møte i forhold til glidelås. Det jeg vil si da, at i og med at glidelåsen er en litt sånn usikker ting, så hvis du skal ut i litt sånn ekstremt vær og sånt, så vil jeg sterkt anbefale at du skaffer deg for eksempel en jakke som har en dobbel lukning, altså både glidelås og, liksom i dette tilfellet, knapper. Da har du en reserve. Og husk at du kan ta et belte utenpå jakke der glidelåsen har revnet i tilfelle det du ikke er ferdig til. Og ha med bra med sikkerhetsnål i tilfelle den jakka di ikke har ekstra lukning. For i dag så er det litt sånn mot at det ikke skal være ekstra lukning, det skal bare være glidelås. Henne så har de tette glidelåser, men min erfaring er at de ryker dumme, og da står det der uten en måte å få jakka di tett på. Ok, det var dagens turtips fra Tor Arne. Da skal dere god tur, og så trykk på like-knappen hvis du liker dette her, og abonner hvis du ønsker flere turtips.